Hallo fra Hattlandet Gaming-kanal. I dag skal vi spille The Lab med Hero Miner. Hei! Skal vi se. Back to web. Så vi leser litt. Let's back to this. Ikke hack. Ikke glitch. Ja, jeg vet om. Takk da, Hero Miner. Vil du ha litt kulere sånne greier? Sånn, nå fikk jeg litt kulere. Jeg har bare en autoplay, ikke regler. Det er nok sin best. Han har ikke like kult skin som meg. Han der kisen. Og jeg har 3D. Med sånn noob skin. Men i hvert fall, det er bare å starte, ikke sant? Ikke si du sitter og spiller Minecraft inn på Minecraft. For det gjør jeg. Åh, Creeper. Pang! Tappte. Oi. Se på den døra. Følg deg med. Og så se. Ser du noe til å se? Ah, fantastic! You've arrived! Right, yo, we need to get straight to it. We've got a long day of testing ahead of us. Let's see which experiments we're doing today. Build a snowman. Yes. Electric floor. Yes. And whack-a-mole. Two. Good. Great, in fact. Let's begin. Initializing teleportation. Yay! Og se, vi får på oss sånn kvalen. Om å gjøre bygge mest med Freddy. Om å gjøre bygge mest animatronic. Jeg gidder å lese rules. Men jeg mødlegger bare for seg selv. Få den! Min! Få den! Men i hvert fall, en, to, der. Jeg tror jeg flytter meg litt. Ha. Nei, jeg skal ikke bruke. Nå. Hvor ligger jeg?
Nå blir det snømann nå. Jeg ser ikke det. Det var sikkert ikke det. Nei, det var en fake. Fake. Kan jeg hoppe oppå her? Ja, det kan jeg. Hvorfor må du alltid gi opp her, egentlig? Oi! Yes, jeg kom på tredje! Se på dine fine trapper. Skal vi se hvor mange bygde du vet for mange Freddy. Nå kommer jeg til å si... Nei, det var Bulldon Animatronics. Jo, Bulldon Animatronics. Løp! Pass dere for den røde streken! Folkens! Nei, se foran meg eller bak. Ikke prøve å gå. Du kan hoppe over dobbeltstreker, men ikke én prikk. Jeg bare løper i sirkel. Mistet trygt. Løper du jo i sirkel? Alle trenger. Det er jo så smart, da. Ja. Nei! Oi, kom på andre! Det er det. Hvis de vinner, den kan komme på andre. Oi, far away gives more. Da er det lurt, da. Lurt. Bonnie! Sånn. Yes, jeg traff mango. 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 Du er min. Traff. Si at jeg traff. Yes, jeg traff. Traff. Perfekt! Jeg trodde vi var ferdig. Kollege, tror jeg. Yay! Woo! Jævlig til det kaster, Jack. Du la jeg. Heia! Ta litt av pause fra din løp. Men i hvert fall, folkens, det var alt for i dag på Atlane Gaming-kanal, så sees neste gang. Ha det!